litt spesielt med å jobbe inne i et fengsel, det jo at de innsatte her ikke har muligheten til å oppsøke sine vanlige primære helsetjenester ute. Og de helsetjenestene må de jo da få her inne i fengselet. De har ikke noe mulighet til å reise ut da. Det 54 celler da, så det ikke sånn veldig stort fengsel. Og så det et ganske lokket fengsel med ganske mye celletid. Det ikke veldig mye aktivitet. Mange av de som sitter her, de sliter både med rusproblematikk og psykisk helse. De har ofte kanskje ruset seg over lang tid før de kommer inn i fengselet, at den somatiske helse veldig dårlig når de kommer inn. Og da jo en del av oppgaven vår da, å ha helseundersøkelser, både fysisk og psykisk art, sånn at de kan bedre helsa si mens de der inne. Da. Vi jo 2 sykepleiere som jobber her hver eneste dag, mandag til fredag, og så vi innom i helgene og utleverer noen medisiner. Systemet fungerer sånn at vi jo en innleid tjeneste inn i kriminalomsorgen, og det vil si at vi jobber etter de rammene som kriminalomsorgen legger. Ønsker de å komme i kontakt med enten sykepleier eller lege, så tar de kontakt via at vi har et system der de skriver lapper til oss om at de ønsker å komme i kontakt med oss. Det kan være alt fra at de bare ønsker å prate litt, eller det kan være at de ønsker noen medisiner, eller at de ikke sover på natten, at de har mye tanker. Det klart at du sitter i fengsel, du sitter i varetekt, du vet ikke helt hva som venter deg, du venter kanskje på rettssaken din som ikke har kommet opp, kanskje du får 4 nye uker i varetekt, så det mye usikkerhet rundt fremtiden din. Gjerne, det jo en stor andel av de som sitter i fengsel som sliter med psykiske plager. Noen så dårlige når de blir hentet inn. Det kan hende at det bare blir plukket opp av politiet på gata og blitt satt inn i fengsling uten at det på en måte tatt noen særlig vurdering i forhold til om man i stand til å sitte her eller ikke i forhold til psykisk helse. Vi kan vurdere de her. Vi har lege her som kan ta en vurdering i forhold til det, og vi har også at man kan fremstille til legevakt i forbindelse med at vi eventuelt trenger å innlegges i psykiatrien i stedet for å sitte her. Ja. Det jo sånn at når man kommer nyinnsatt i Drammen fengsel, så det slik at helseavdelingen snakker med den nyinnsatte påfølgende dag eller samme dag hvis den kommer i løpet av den tiden vi her. Da har vi et skjema som vi går gjennom, som går på både fysisk og psykisk helse. I forhold til om de bruker noen medisiner, om de bruker rusmidler, om de sliter med noen psykiske plager, i forhold til selvmordsrisiko, og hele den biten der da. Så det tar vi på alle som blir innsatt her, sånn at vi får en oversikt med en gang de kommer inn, så vi vet litt om hva vi skal jobbe med og jobbe ut ifra da. Så vi doserer medisiner her, og de blir levert ut på avdelingene av betjentene, medisinene da. Vi tar jo en del blodprøver i forhold til helsestatus, når de kommer inn og kanskje har hatt en slitsom tørn ute og kommer inn i fengsel og har kanskje ruset seg over lang tid og har dårlig ernæringsstatus og sovet lite, spist lite, ikke ivaretatt helsa si da, og ikke kanskje oppsøkt lege når de ute, så tar vi en full helsesjekk her. Vi har jo en lege som her 2 dager i uka også. Vi tar også blodprøver i forhold til hepatitt C og ønsker å starte behandling mens de her inne hos oss, hvis de kandidater for det. For vi ser det at da blir det mer kontinuitet i at man får tatt tablettene når man skal, og at man mye mulig for å bli hepatitt C-fri. Hvorfor jobber vi her? Vi blir lenge, vi har jobbet i mange år, og det handler vel om at vi liker den gruppa jeg jobber med. Det sånn litt ærlig, litt rett fram. Det ikke, og det trives vi med. Jeg trives med samtaler. Jeg trives med å prøve også å få til sånne små åpninger, få til å hjelpe litt. Bidra til at dagen kanskje blir litt bedre. Jeg synes at vi veldig heldige, for vi har, sammenlignet med somatikken, så har vi i større grad rom og tid. Vi kan bruke tida vår, og vi kan se pasientene på en litt annen måte. Så det tror jeg var i hvert fall for min del. Ja, nå snakker du for oss begge da. Så. Ja.